Da befinner vi oss i tredje etasje på Kildens handelsenter, og vi befinner oss i firmaet Pasta Fresca, kanskje en av de mest spennende butikkene som finnes her på Kilden. Og jeg står her, er på slankekur, og rører opp i en gryte med spaghetti bolognese som lukter alldeles fantastisk. Men jeg skal ikke stå her og forstyrre dere, vi skal gå inn og snakke med innehaveren, for dette er en av de få butikkene på hele Vestlandet som laver fersk pasta. Og som om ikke det er nok, så lager de salater, og sauser og fulle middager. Men følg med oss, vi skal innover og finne ut hva de gjør når de lager fersk, skikkelig, ordentlig italiensk pasta. Pizza er kanskje den mest spiste italienske mat i Norge i dag, men det er flere og flere som begynner å gå opp for det å spise fersk pasta og god italiensk mat. Det er noe helt annet enn pizza. Og Bjørn Rakestad, du har startet et spesielt firma som heter Pasta Fresca. Og hvor i all verden har du fått ideen fra å begynne med fersk pasta til nordmenn? Det hadde sitt utgangspunkt i at vi var kommet til et punkt i livet hvor vi hadde lyst til å gjøre noe annet. Vi har holdt på å være i restaurantfaget i alle år, helt siden vi var 17-18 år gamle, både min kone og jeg. Og så var vi kommet til et punkt i livet hvor vi var egentlig lei av restaurantlivet og ville finne på noe annet. Da. Og så var det et firma i Stavanger som drev med pasta faktisk. Som var interessert i å selge, og vi var interessert i å kjøpe, og det gjorde vi. Vi har jo vært i restaurant, som sagt, i restaurantbransjen og på kjøkken i alle år, så det er jo en genuin interesse for ekte mat som gjør at vi gjorde dette her. Og noe mer ekte enn helt fersk pasta, det får man vel neppe? Nei, det gjør man neppe. Det er et helt rent naturprodukt som består av durumvete, spesiell type vetemel som ligner litt på semulje, og egg og vann i utgangspunktet. Det er et rent naturprodukt som inneholder masse karbohydrater, overhodet ikke fett, og er veldig næringsriktig og godt og billig. Har det vært vanskelig å få nordmenn til å oppdage at det er stor forskjell i smak på fersk pasta og den tørkete pastaen som selges rimelig i store dagligvarerbutikkene?
Og ja, det har ikke vært lett. Og det klart at de første årene holdt de på å gi opp både en og to ganger. Og det klart at selv i dag så det nok veldig mange som ikke hverken vet om forskjellen eller bryr seg om forskjellen. Men de som har fått smaken på fersk pasta, de går aldri tilbake. Og like pasta, de går aldri tilbake og kjøper kakkepasta. Så sant fersk pasta er lett tilgjengelig. Men fersk pasta, det er ikke det eneste produktet dere har. Dere lager også da italienske sauser og italienske salater. Ja, det gjør vi. Vi lager jo, som sagt, utgangspunkt til pastaen, så lager vi ferdig mat med det som basis. En masse forskjellige, både pastasalater og forskjellige pastaretter. Og det er jo i utgangspunktet italiensk, men det er klart at vi har måttet fornorske, eller tilnorske, en del ting. For at folk skal få smaken på det. Og det har vi klart. Men for en så spesialisert matbutikk som dette, er Kilden det rette sted å være? Ja, vi tror det. Vi har hatt veldig stor glede av å ha vært på Kilden. Så vi tror at vi har fått mange mennesker til å forstå seg på og like pasta. Nettopp fordi at vi har vært i Kilden, fordi at mange mennesker har gått forbi og kommet bort og man er nysgjerrighet først, og så... Og så har man fått smak på det, og så triller ballen. Så det, for oss har det vært veldig riktig og veldig bra å være her. Og vi har dessuten en veldig fin beliggenhet her inne. Lyst og fint, og folk liker å sitte på terrassen her og titte ned på andre mennesker. Og det er et trivelig sted, tror vi. Og så prøver vi å yte personlig service. Da. Det er jo det som er noe av hemmeligheten, tror vi, med å drive noe i det hele tatt. Det er å yte personlig service, hilse på folk og... kjenne igjen folk og prate med folk. Så nå finnes det ikke lenger noe unnskyldning for Stavangers befolkning å gå tilbake til den tørkete pastaen fra dagligvarerbutikken. Nå kan de komme og få fersk, solid, god pasta fra Pasta Fresca. Ja, det kan de gjøre, og det er klart at selv om den ferdigbakte pastaen jo nok er billigere enn vår pasta, så er den ikke så mye billigere enn at man skal unngå å kjøpe fersk, og dessuten så er smaken helt, helt annerledes. Det er for det første en mer riktig ernæringsmessig råvare, og dessuten så er den smaken totalt forskjellig, og dessuten koketiden er jo mye, mye mindre enn på pakkepasta. For det er jo tilsatt et kunstig middel som gjør at det kan oppbevares i årevis, mens vår pasta må jo brukes i løpet av forholdsvis kort tid, da, for at den er jo en ferskvare og må behandles som sådan. Men smaken er totalt forskjellig. For båtfolket er den første båtutstillingen. Og den første her, i vårt distrikt, gikk av stabel i Sandnes, nærmere bestemt på Hanabryggene. Og det var mange besøkende som så på investering i ny båt. De fleste båtene på denne utstillingen var mindre skjærgårdsskiper, men det vandret av en og annen storbåt. Det å eie egen båt er en drøm for mange nordmenn. Bare spør de som hvert eneste år går gjennom vårpussen og kjølsettingen av sin drømmebåt. De heldige seiler eller kjører sin drøm i vår solrike Øygard. Men det er lov å drømme for oss alle. Det samme hav som båteierne har ligger åpen for oss. Noe mangler kanskje båt, men det forhindrer ikke at vi drømmer den samme drømmen. Båten på vannet. Lett sommerbris og strålende solskinn. Lyden av bølgeskvulp mot skutesiden, og kanskje lukten av stekt fisk fra grillen. I alle fall, det er vår, og den første båtutstilling er gått av stabel. Velkommen til senere opplevelser. Båtlivet i vårt eget distrikt skal besøkes gjennom hele sommeren. Vel møtt til mange nye båtopplevelser her på din lokalstasjon. Thank you.
Men jeg håper at du forstår. Jeg vil se deg på ny, min kjæreste by. Minnene foran meg står som om det var i går. På torg og en solskinnsdag med kone og unger i lag. Nå vil jeg reise hjem og se deg igjen. Stavanger, Stavanger, den fineste by. Vil jeg alltid bo og ta den med ro. Det ikke til å tro. Tenk jeg skal få ta den med ro. Etter mange lange år som sjømann på bølgen den blå. Det skjønt å se deg på ny, min kjæreste by. Solen velsigner oss med en slik prakt den har gjort de siste ukene, så vet vi at våren er ankommet Stavanger. Og tidlig en lørdag formiddag på Solastranden traff vi en gruppe elever fra høyskolen sammen. I det praktfulle formværet stod de og betraktet strandens fortreffeligheter, og vi fikk stukket inn et spørsmål: hva disse folkene egentlig gjorde her så tidlig på lørdagen. Fra Ullandhaug og vise de hvilke prosesser som skjer på en sandstrand, og hvilke produkter vi får av de prosessene. Vi ser på strukturer i sandsteinen her på stranden. Og med tanke på at slik sand, det gir opphav til sandstein når det begraves ned i undergrunnen. Slik at det er veldig relevant for petroleumsvirksomheten, i og med at vi finner olje og gass i slike sandsteiner som er blitt dannet. De sandsteinene er blitt dannet på samme måte som her på Solastranden, i stor grad. Veldig mye av de sandsteinene vi finner, de som danner reservoarer, de blir dannet på langs kysten, på sandstrender og i deltamiljøet. Og vi forsøker å gi studentene et innblikk i hvordan et slikt miljø som dette, som en sandstrand er, hvordan det ser ut, og hvilke strukturer vi finner i sandsteinene, og hvordan vi kan gjenkjenne at sand er blitt dannet på en sandstrand. Så vi ser både på strukturer ute i vannkanten, og vi ser også på strukturer i disse vindavsatte dynene, overflatestrukturer. Vi ser på også hvordan morfologien på stranden, hvordan den ser ut, og hvordan den har endret seg gjennom tid, og hvordan vi tror den endrer seg gjennom tid. Vi har jo da tatt med studentene hit på stranda for å se på en del geologiske prosesser som har betydning for en diskusjon som vi også har i dag, gående omkring
de dynene som vi har på Solastranda, og i hvilken grad de blir fjernet av det at man fjerner tang og tare ut på kysten her. Og vi ser jo i år så har det vært relativt lite diskusjon om det, og det er da knyttet til at det har vært en relativt lite vind i vinter. Det har vært et kald vinter med lite energi i systemet, så i år har ikke dynene vært utsatt for veldig mye erosjon eller slitasje. Så det viser at det er en balanse i naturen. Det varierer fra år til år. Og det er ikke bare så enkelt at det å fjerne tang og tare fører til fjerning av dyna, selv om det selvfølgelig kan være en fare for det. Og studentene trenger da en sånn ekskursjon for å få litt kjøtt og blod på det. Og det er jo da relevant for det vi ser på norsk sokkel for så vidt, av oljeindustrien også, fordi prosessene vi har her, har vi også i mange av disse varene som vi produserer olje fra. Altså Solastranda er nok så spesiell i norsk sammenheng, fordi det er veldig, vi har mye fin kornige sedimenter. Normalt så er det jo klippekyst vi har, mye grunnfjell. Og grunnen til at vi har sånn strandzone her er jo da istidsedimenter som har blitt bearbeidet av havet, som har gitt den veldig interessante morfologien, eller interessante stranda her, som er til glede for mange som skal bade, selv om det er litt kaldt. Da er vi klar til å vise dere Kildens jubileumsdag. I forrige uke hadde de fest 3 dager til ende. Det var 7 kroners tilbud, 50% tilbud, ny barnehage åpnet og masse forskjellige spennende ting når det gjaldt underholdning og artister. Og en av de tingene som er veldig interessant med Kilden er at senteret ligger veldig strategisk til. Det er meget pent spredt ut inne, og det er et utrolig hyggelig sted å gå og handle. Og som sagt, de hadde 7-årsjubileum, og vi skal ta oss en tur ned der for å se hva som foregikk. Men en av de mest spennende tingene med Kilden er at de nå har satt opp et nytt barnerom, slik at tar du småbarna med for å handle der nede, så kan du parkere de for 20 kroner timen. Og om ikke det var spennende nok, så skal vi ta oss og gi dere en liten reportasje etter barnereportasjen om hva som foregikk der nede. Så hjertelig velkommen til Kildens jubileumsdag, og nyt denne sammenstemningen av folk. Midt oppe med brusen tok det setet og så gjør seg feide. Men det var bare et problem at på veien så måtte vi øve i brun og unna den brunen og putte det var en stor herre. Men så var det den minste bukken med brusen som skulle gå først. Å nei, sa den lille bukken, ikke ta meg, men vent litt. Så kom den mellomste bukken og bruse. Han er mye, mye mindre enn dette større enn meg. Thank you.
Ja, vi er ute på veien for å lage nye reportasjer her på RTV. Men når vi snakker om veien og kjøring, så husker dere sikkert at Jan Egil Nikolaisen, Nico på RTV, hadde en fin reportasje om trafikk, og hvor han snakket med trafikkpolitiet, og her kan dere se hva trafikkpolitiet egentlig snakket om. Ikke vet vi hvordan denne damen klarte å få denne bilen over på andre siden av veien, men vi er veldig glad for at ingenting skjedde med henne, og at det kun var materielle skader. Ifølge politimannen som var på åstedet, så var det et tilfelle. Men vi skal også ta dere med på en liten sak som vi selv gikk litt i en felle. Vi så masse røyk her om dagen og fant ut at vi måtte storme ned for å se hva dette var for noe, og tok kameraet med i bilen. Og så viste det seg at dette var en øvelse fra brannvesenet, og ikke vet vi om disse guttene i brannvesenet er litt av noen pyromaner, men de hadde noen store smil rundt munnen når de holdt på med å tenne og slokke denne brannen. Så mens dere får se på disse bildene her, så gjør vi oss klar til nye reportasjer. Vær klar over at vi her på RTV lager bare originale program, produsert av oss selv. Så de av dere som har lyst til å være med og hjelpe til og gi beskjed om forskjellige arrangement rundt om i byen som dere mener vi skal dekke, slå på tråden til oss, så kommer vi og hjelper til. I mellomtiden får dere ha en riktig, riktig god dag videre, så skal vi ut på veien og lage noen spennende, koselige reportasjer til dere. Hei så lenge.